Så jobber vi også en del med tømring. Her ser dere hvordan vi har bygd opp et hus. Her lager vi forskaling. De holder på å bygge stillas. De tar et stillaskurs for å bygge stillas opp til 5 meter. Her inne jobber vi med mur, fliser, teglstein og leka-blokker som dere kan se her. Detaljer på for eksempel tak, hus, takledder og så videre.